Ja, takk. Samordnet varedistribusjon i Indre Østfold. Vi er en kommune med omkring 47 000 innbyggere. Kommunen Indre Østfold er ikke så veldig gammel. Den oppstod i 2020 og består av kommunene Askim, Eidsberg, Trøgstad, Hobøl og Spydberg. Fem kommuner som har hatt ganske nært samarbeid, men allikevel så er vi ganske forskjellige. Hadde forskjellige måter å tenke på, forskjellige måter å løse ting på, og det har skapt en del utfordringer også i dette prosjektet. Og det skal jeg si litt mer om. Som sagt, vi er jo da Norges største jordbrukskommune. Dette her var et prosjekt som kom i stand på bakgrunn av fossilfri grenseregion 2030 og Fyrbodals kommunalforbund. Det var representanter for Indre Østfold kommune som var og besøkte og var på en workshop-serie der, som blant annet Olof var med på. Og så ble det søkt om klimasatsmidler. Hovedfokuset var å redusere klimagassutslippene. Den som sendte søknaden fra Indre Østfold kommune hadde det som hovedfokus. Og så var det å øke trafikksikkerheten. Vi har flere tettsteder, to byer i kommunen. Øke handelen, andel lokale leverandører og øke antall arbeidsplasser i kommunen. For vi har ganske stor tilflytning til kommunen, ganske grei økning av befolkningstallet, men antall arbeidsplasser står nesten dønn stille. Og så er jeg i utgangspunktet økonom, og de var så lure at de, eller dumme, alt ettersom, at de bestemte seg for å be en økonom se på dette. Og jeg tenker med en gang sånn, det er veldig bra at vi skal redusere klimagassutslipp, men i det øyeblikk klimagassutslipp stilles opp mot sykehjemsplasser eller et eller annet annet, så taper klimagassutslippene bestandig. Det er min påstand. Derfor måtte prosjektet kunne tjene penger. Vi må spare penger. Hvis ikke, så kommer vi aldri til å få med oss ledelsen på dette her. Det kan vi bare glemme. Oppdraget. Vi fikk et oppdrag, og så tvika vi det litt. Nullpunktsanalyse. Hvordan ser det ut i kommunen hos oss? Og for dere som er fra kommuner, hvis jeg stiller dere en del spørsmål, det kan godt hende jeg gjør, så er jeg ganske sikker på at det dere svarer er ikke realiteten i kommunen. Det er min påstand. Fordi når jeg stilte spørsmål, eller vi stilte spørsmål til egen kommune, hvordan ser det ut hos oss? Jo, det ser sånn og sånn ut. Vi tar ut utskrift fra anskaffelsessystemer og alt mulig. Her er alt bra. Hvor du regnskapet, så ser det annerledes ut. Og hvis noen av dere er såpass mye borte i regnskap at dere vet hvilke arter som ligger der, hvis dere har en post som heter samlepost, ta en kikk på den. Den er morsom. Vi skulle se på innkjøpsprosessene. Og så når vi hadde kontroll på de, vi visste hvordan vi kjøpte inn i Indre Østfold, vi visste hvordan verden så ut, så ville vi kjøre en simulering. Vi vil se hvordan påvirker dette klima, hvordan påvirker dette lommeboka, og hva er forskjellen dersom vi innfører samordnet varedistribusjon. Vi simulerer inn samordnet varedistribusjon med det samme varebehovet som vi fyller med å behandle varekjøp på den måten vi gjør i dag. Og hvilke effekter får vi? Markus skal fortelle om databasebyggingen etterpå. Det vi stilte spørsmål om, det var hvem kjøper? Hva kjøper vi? Av hvem? Til hvilken pris? Og når og hvordan blir varene levert? Og så er det sånn at i noen av kommunene som nå utgjør Indre Østfold kommune,
så hadde vi kjørt ganske stramt på at det er kun innkjøpere som kjøper inn. I Indre Østfold kommune så er det i overkant av 4000 ansatte med ID-kort. Og det er 4000 ansatte som kan kjøpe på vegne av kommunen. Det er ikke 4000 ansatte som har lov til å kjøpe på vegne av kommunen. Men hvis du går i en matbutikk, så kommer ikke den matbutikken til å nekte den ansatte å kjøpe. Fordi den matbutikken sender bare regning til kommunen, og kommunen betaler. Og hvis du går til den matbutikken og sier, kan ikke du stoppe dette her, for vi har rammeavtale med et eller annet, så svarer de at nei, det er ikke jeg interessert i. Hvorfor skal jeg gjøre jobben din og samtidig tape penger? Det kan du bare glemme. De er velkommen her hos meg. Så vi måtte vite nå situasjonen. Og det er klart, når vi begynner å stille spørsmål, hvordan ser det ut i vår egen kommune, så får vi beskjed om at her ser det veldig bra ut. Dette har vi hatt fokus på lenge. Dette har vi kontroll på. Og så er det sånn at vi fant veldig fort ut, vi i prosjektgruppa, vi hører på hva du sier, men vi stoler på det vi ser. Så når vi hadde fått alle de utskriftene folk syntes vi skulle ha, så begynte vi å lete selv i systemet, og da fant vi virkeligheten. Og det var ikke det vi hadde fått beskjed om. Samordnet varedistribusjon. Vi ville ha optimalisert levering. Hva er effekten? Transporteffektivitet. Når vi holder på sånn som vi gjør i dag, så er det flere varestrømmer. Vi får levert varer, Olof nevnte dette her i stad, vi får levert varer fra rammeavtaleleverandørene. Vi kan ha satt krav til bilene de skal levere varer med i avtalene vi har inngått med dem, og det har vi ikke lov til. Proporsjonalitetsprinsippet i EU-direktivet sier at du kan ikke, fordi transporten er på en måte en sånn der tilleggsgreie. Du kjøper en vare, hvordan den blir levert, det spiller egentlig ikke så stor rolle. Og vi hadde det inn hos oss at så og så mange prosent skal levere seg en bil med nullutslippsbil eller et eller annet sånt nå. Og da stilte jeg spørsmålet til de på anskaffelser. Hva slags biler leverer varer til kommunen? Er det noen av dere som vet hva slags biler som leverer varer til deres kommune? Er det noen som har vært ute og sjekket? De har sagt hva de skal levere med, og de kan ha skrevet under på det. Men vi sitter ikke med kompetansen til å se det på en lastebil. Vi vet at det ikke er en nullutslippsbil, men om det er en bil med den eller den klassen motor, har vi ikke peiling på. Det er vi ikke i stand til å vite noe om. Men hvis du deler, sånn som samordnet varedistribusjon, så kan du stille krav. For da er hovedoppkjøpet ditt transporten, og da kan du si at det skal være en nullutslippsbil. Og hvis ikke du kan stille med nullutslippsbiler som tilfredsstiller vårt krav, så får du ikke avtalen. En del av transporten, hvis du kjøper direkte butikk, så foregår den transporten i privatbiler, eid av kommunalt ansatte. Noen sender kilometergodtgjørelse, skal ha det, fordi at de transporterer. Det kan ikke kommunen styre noe med i det hele tatt. Vi aner ingenting om hva de ansatte bruker av egne biler, og det kan vi heller ikke styre. Så de kjører med den bilen de har. Noen ganger så kjører de med kommunens biler, hvis de får tak i en som er ledig. Og så kjøper vi med fri levering. Under pandemien så ble det populært, alle sammen satt hjemme, hadde veldig god tid og ikke kunne gå ut noen sted, så vi bestilte alt mulig fra alle steder i hele verden. Og fikk tilsendt kulepenner fra Kina og alt mulig, og fikk levert det i fine esker, og det kom en lastebil og parkerte utenfor eneboligen eller rekkehus eller leiligheten, og så fikk vi den levert. Og så var det ingen som tenkte på at den bilen, den slipper jo masse på vei hjem til oss. Og ikke bare det, men den kulepenna som vi hadde så innmari lyst på for at vi hadde sett den på nettet, den har da reist hele jorda rundt for å komme hjem til vår adresse,
og gjør ikke noe annet enn å skrive på akkurat samme måte som alle andre kulepenner. Rammeavtalekjøp. Der har vi som sagt noe kontroll. Samordnet varedistribusjon har vi full kontroll. Og så er det kostnadseffektiviteten. Dersom vi lærer opp bestillerne og sier at nå skal vi ha sertifiserte bestillere hos oss. Det er kun de sertifiserte bestillerne som får lov til å bestille. Så utifra egen erfaring med ansatte i egen kommune, så vet jeg at de kommer til å bestille fra rammeavtaleleverandøren og fra rammeavtalesortimentet. Når en gang ledere og velmenende andre ansatte begynner å bestille, så bestiller de fra der de tror at vi tar den type vare fra. Eller fra svogeren eller venninna eller et eller annet sånt noe. Og så begynner det å koste penger. Og ikke bare koster det penger, men det tar fryktelig med tid. Og jeg stilte en del spørsmål og fikk svar tilbake at jo, men dette har vi kontroll på. Og de lederne som svarte det til meg, de måtte jo undersøkes. Det var jo ikke noen annen løsning. Så det gjorde jeg jo. Og fant ut at de bestiller jo. Altså det kan være en eller annen som slutter, eller en som fyller 50 år, eller et eller annet sånt nå. Bestiller de fra rammeavtaleleverandøren? Nei. For de vet ikke hvilken rammeavtaler kommunen har. De er ikke bestillere. De går ut og skal gjøre en jobb. Og den bestilleren sitter kanskje og river seg i håret og tenker, men i all verden er det du driver med? Hadde de bare gjort det de skulle, og latt den som faktisk har opplæring i bestilling, foreta bestilling. Det er jo ikke sånn at vi reiser på tur med familien og så finner ut hvem er det som har lyst til å kjøre bilen. Det er den som har førerkort, sannsynligvis. For noen av oss så spiller ikke det så stor rolle når alle i familien har førerkort, men det er en annen sak. Det er poenget. Vi er nødt for å si at ikke alle får lov til å kjøpe. Og så er det noen måter å løse dette her på. Du kan for eksempel si at fra gitt dato, så tar vi bare imot fakturaer fra rammeavtaleleverandører. Eller hvis vi ikke har rammeavtale, så skal kjøpet være gjort av folk som er opplært til å kjøpe inn. Og hvis det kommer fra noen andre, så gratulerer, da har du kjøpt. Og det dekker du av lønna di. For det betaler ikke kommunen eller en statlig organisasjon. Det var en statlig organisasjon som bestemte seg for det og sa fra 1.1. det året, hvis du har kjøpt noe utenom avtalene til hos oss, så gratulerer, da har du kjøpt det. Det må du dekke selv. Det dekker ikke vi. Det vi har sagt, det er at vi ønsker å lære opp våre bestillere i avtalene, og så foretar de bestillinger. De er også ekstremt mye raskere enn oss andre velmenende, mer eller mindre klåfingret personer. Vi må ha gode rutiner. Og så må det være oppfølging av kommunens kjøp. Vi begynte med det hos oss. Anskaffelser hos oss sa at vi har begynt å sjekke. Og så gikk jeg inn og sjekket anskaffelser for å sjekke om de hadde sjekket. Og så sendte jeg meldinger om her synes ikke jeg det går fort nok. Og nå kan det enda jeg tar litt av det Markus skal si, men hos oss var det en butikk som hadde 1403 besøk. En butikk, ikke en kjede, men en fysisk butikk hadde 1403 besøk. Og den butikken, den taper penger nå på kommunen. For det anskaffelser har gjort, det er at de tar kontakt først med den som har gjort kjøpet. Dette har du ikke lov til. Og så tar de kontakt med lederen. Og hvis den lederen da ikke reagerer,
så går de et hakk lenger opp, og så fortsetter de å gå helt til de kommer på toppen. For folk hører ikke etter. Og det resulterer i at når du kommer opp på seksjonsnivå eller høyere, dette her kan vi ikke ha noe av. Og så blir det stopp. Og vi hadde avdelinger hos oss som ikke kjøpte noe på rammeavtale i det hele tatt i 2020. De kjøper ingenting utenfor rammeavtale og rammeavtalesortiment i dag. Og vi har ikke samordnet varedistribusjon opp og går i produksjon. Men innkjøpsbiten er på plass. Og bare på det sparer vi mer i 2023 enn det prosjektet har kostet kommunen. Vi har 47 000 innbyggere. Det kan enda lønne seg for dere å gå hjem og sjekke hvordan det er hos dere. Oppfølging lønner seg. Økt konkurranse. Det som er poenget hos oss, det er at vi ønsker flere lokale leverandører. Flere lokale leverandører betyr flere transporter. Og flere transporter, det går imot målet om å redusere klimagassutslipp. Vi ønsker å øke andelen lokale leverandører, men vi vil samtidig redusere klimagassutslippene, og det går ikke opp. Det er ikke sjans. Og derfor så er det å få inn, altså, nå så jeg at det sto tre leverandører på den videoen Olof viste i stad, men de gikk da fra tre leverandører til 17, og alle de 17 skal da levere varer, sånn som Indre Østfold, som ser på dette her. Vi har massevis med lokale leverandører. Olof nevnte smaken av Indre, der er det 30 stykker, og det er jo ikke alle som produserer. Det er bare de som har tatt seg tid til å sette seg ned og lage en sammenstilling av hva slags varer de tilbyr og sånt nå. Vi har mange, mange flere. Og det som er poenget her, det er at samordnet varedistribusjon løser dette problemet. Jeg har jobbet som skatteoppkrever og begynte i kommunen i 99. Og en av de første tingene jeg gjorde som skatteoppkrever i Askim kommune, det var å invitere alle lokale i lokale næringslivet og stille dem en del spørsmål. Hva kan vi som kommune bidra med? Hva kan vi hjelpe deg med? Hva kan skatteoppkreverkontoret hjelpe deg med? Og et av de tilbakemeldingene vi fikk på det aller første møtet, det var at vi kan ikke være med på kommunens konkurranser, fordi vi klarer ikke å levere. Siden den gang så har vi nå blitt Indre Østfold kommune. Vi har over 65 kjøkken, over 100 leveringsadresser, og skal en lokal produsent levere hos oss, så må han da kanskje potensielt på 100 forskjellige adresser å levere, og da driver han ikke eggproduksjon eller honningproduksjon eller et eller annet, da driver han transportfirma. Og det kan de ikke. Derfor så mener vi samordnet varedistribusjon er veien å gå. Som sagt, det er transporten. Med fri levering så er transporten et skjult påslag i varens pris. Og når vi inngår en avtale med en lokal bonde, så er det jo for så vidt det der også. Men hvis vi handler med et eller annet multinasjonalt firma eller et eller annet sånt og får tilsendt varene, de har kalkulert inn det. Hvis du inngår en avtale med en lokal matvareprodusent, så kan det hende han eller hun tenker, jepp, nå har jeg endelig mulighet, nå kan jeg få solgt varene mine, og til en grei pris, og så glemmer de å tenke på transporten. Indre Østfold er ganske stort, det er ganske lang avstand. Jeg vet ikke hvor kjent dere er, men det er nesten fra svenskegrensa til Oslo. Det er en stor kommune. Og da sa jo vi at løsningen er å gå fra forretningsmodellen gratis levering til at alle lokale produsenter leverer til én terminal. Og så er spørsmålet,
Ok, vi får til dette her med kommunen. Hva med lokale butikker? Kan vi sende vare med samme bil? Prosjektet vårt ønsker å se litt nærmere på det, for det vi tenker på, det er at en ting er at kommunen tar og har det inn på sin terminal. Kunne vi tenke at hvis vi leverer til en barnehage i Trømborg, der ingen skulle tro at noen kunne bo, kan bonden som har gården rett ved siden av den barnehagen, kan han levere varer inn på lastebilen? Kan den lastebilen ta med seg varene tilbake? Og hvis den kan det, kan den ta med seg andre varer enn det kommunen kjøper inn? Altså type, kommunen leier for eksempel 500 kvadratmeter av en terminal. Indre Østfold er såpass stort, vi må ha halvannen bil. Kan de bilene, når de kjører sine ruter, ta med tilbake, og så går smaken av Indre, eller hva det måtte være, sammen og sier at vi leier 250 kvadratmeter ved siden av kommunen. Og hvis kommunen ikke har noen begrensninger på transportøren, kanskje kan bonden sende både varene til kommunen, men også varene til butikker og restauranter. Det samme som Olof nevnte. Og det her, det er jo det jeg nevnte. Det er et dilemma for distribusjon av matvarer til alle kunder, ikke bare til kommunen. Og hvordan definerer vi lokalprodusert mat? For det er jo her problemene oppstår, ikke sant? Er lokalprodusert mat det som produseres i Indre Østfold kommune, eller er det Indre Østfold region? For vi var jo en del av Østfold tidligere, og da kalte vi oss Indre Østfold region. Så var det noen som var veldig happy for at vi fikk Indre Østfold kommunenavnet. Og så var det veldig mange som mente at det var jo helt håpløst, fordi at det er noen kommuner, Marker, Skiptvet og Rakkestad, som ligger i Indre Østfold region. Men de er jo ikke en del av Indre Østfold kommune. Eller er det kanskje Norge? Er det gamle Østfold? Vi må definere hva er det vi mener er vårt nedslagsfelt. Og det er klart det er bedre å få tomater fra Drammen, hvis det er der de kommer fra, enn fra Spania. Det er kortere til Drammen enn til Spania. Og vi må ha langsiktig bærekraft. Bøndene må vite at dette her er noe som fortsetter. Det må være litt lange linjer. Kommunen legger en plan 4 år frem med tid, og så rullerer vi den hvert eneste år. Vi går inn på avtaler. Vi kan gå inn på avtaler for 2 år, med 1+1 år for eksempel. Men for en bonde så kan det hende, hvis du er nødt for å legge om produksjonen din på et eller annet vis, så må du vite at dette her er noe som varer kanskje litt lengre enn 2 år. Kanskje må du investere. Og så kan kommunen få kortsiktig økt pris. Inntil bonden ser at dette her lønner seg. Veldig godt eksempel dette her med den bonden som produserte kålrot i Sverige. De visste at setter vi av det arealet her, så får vi levert til kommunen. Kommunen visste hvor den kålrota kom fra. De visste kvaliteten var god. De visste at den hadde ikke blitt fraktet halve jorda rundt. Den kom ikke i plast, smakte ikke plast. Og kanskje koster det litt mer. Men kanskje vi skal ta den kostnaden. Vi må også ha
tilgang på lokalprodusert mat. Vi så det under pandemien. Vi så at plutselig så fikk vi ikke inn varer til Norge. Hva gjør vi hvis vi står der igjen? Og det er enda større problemer med å få ting inn her. Hvis vi hele tiden handler der det er billigst, uansett hvor det produseres i verden, så den dagen vi ikke får noe utenfra inn i landet, det kan hende vi blir nødt for å ete barkebrød og en del andre ting. Og så har alltid kommunen dette her med økonomisk hensyn. Vi er nødt for å se på økonomien. Kan vi ta oss råd til det? Kan vi ikke? Og så er det, hvilke potensielle resultater så vi i Indre Østfold? Markus skal fortelle hva han gjorde etterpå. Det vi gjorde, det var at vi kjørte hele den runden, bygde opp en database, kjørte simulering. Så hva er det vi slipper ut i dag? Hvor mye kan vi redusere? Da fant vi ut at vi reduserer CO2-utslippene eller CO2-ekvivalenter med 75% fra sånn vi gjør det i dag. Eller som vi gjorde det i 2020, skal jeg si. Vi reduserer antall lastebiler på veiene over kommunale bygg. Man bygger gjerne tett. Vi har to barneskoler. De ligger med ca. en kilometer mellom. Det går en 600-700 elever på hver av de barneskolene. Og midt imellom så ligger antageligvis kommunens største barnehage. Og på det, og dette ligger egentlig i et mer eller mindre sammenhengende boligfelt. Og der bor det massevis med eldre. Og inn der kjører vi masse lastebiler. Og de kommer gjerne når ungene er ute. Og det er stas. Noen har lyst til å bli lastebilsjåfører. Det sier jeg ikke noe på. Men det er kanskje ikke like greit, hverken for lærere eller for lastebilsjåføren, at elevene har lyst til å se nærmere på den lastebilen når den kommer i rygning inn. Og det fant vi ut at da kan vi redusere hos oss. Så på de skolene og barnehagene så får de besøk mellom 15 og 20 ganger i uka. Og med samordnet varedistribusjon så fant vi ut at de kan få besøk en gang i uka. Da har vi tatt bort mellom 14 og 19 lastebiler og potensialet for å kjøre på barn er redusert vesentlig. Og vi kan sitte og snakke om økonomi og alt mulig at og fram, men kjører du på en unge, da spiller ikke økonomien noen så veldig stor rolle. Det kan vi bare ikke gjøre. Samordnet varedistribusjon har også den fordelen at vi kan legge opp rutene. Hvis kommunen styrer logistikken selv, så kan vi få meldinger tilbake. Når ønsker dere å få varene levert? Og så kan skolene og barnehagene prøve å legge det til tider hvor de ikke har barn ute. Reduserte antall leveringer til kommunale bygg opp med opp mot 90%. De store produksjonskjøkkenene hos oss, vi har to stykker, de får varer tre ganger i uka i stedet for sånn som det er i dag. Og bedriftsøkonomiske vinst og samfunnsøkonomiske vinst i Indre Østfold kommune er 18,9 millioner kroner per år. Og da har vi tatt med kostnaden for CO2-utslipp, utgifter i forbindelse med trafikkulykker og en del sånne ting. Og så er det en gang sånn at det er ikke samme budsjett, men likevel, hvis du kjører på noen med en lastebil, så blir det kommunens problem til slutt uansett, fordi at vi får igjen den personen som en bruker av en eller annen helsetjeneste, og det er forferdelig dyrt. Vi behøver ikke å ødelegge liv. Flere lokale produsenter, vi holder liv i lokalt næringsliv, og vi holder liv i lokale bønder. Og før alle oss andre, i hvert fall de av oss som på en måte stort sett sitter og trykker på knapper, så hadde det eksistert bønder i Norge i flere tusen år. Men de er antageligvis her lenge etter at vi har sluttet å trykke på knapper også, hvis vi tar vare på dem. Beredskapslager og sikker distribusjon under pandemien. Vi fikk lyst til å bestille og fikk
levert fra alle steder. Og så var det sånn at vi skulle helst ikke ha noe særlig kontakt med andre. Når du da får besøk av 20 stykker i uka, og du bestiller litt fra hytt og pine, så kommer, kan du være borti 50 stykker i løpet av en måned. 50 forskjellige. Og så sier vi at hvis vi har samordna varedistribusjon, så kommer de varene inn på en terminal, og så er det én person som kjører den lastebilen rundt til alle kommunale bygg, og så er det bare den ene personen. Den personen vet hvordan han skal kjøre, og hvem som trenger varer, og har rutene klare dersom det raser, det flommer, eller på annet vis at vi blir påvirket av natur og naturkrefter, sånn at ikke verden ser ut sånn som den gjør i normale tilfeller. Det var egentlig det jeg skulle si. Vårt forslag tilbake til kommunen, og vi har kjørt da en workshop-serie, der kommunale ledere, ansatte og for så vidt også representanter fra andre kommuner, og vi hadde fra Statsforvalteren og Transportøkonomisk institutt, de kom til oss på workshop, og så satte vi ned i forskjellige grupper, og så fikk de lov til å uttale seg om hvordan løser vi dette. Hvor mange leveringer skal vi ha? Skal vi ha logistikken in-house eller ikke? Og en del sånne ting. Og det er på bakgrunn av det vi har kommet fram til 18,9 millioner kroner. Og så sier ikke vi at vi skal redusere antall ansatte nødvendigvis. Men ofte så er det sånn at sykehjem og sånn, de vil ha sous-vide-poteter. Poteter ferdig skrella, putta i en plastpose. Fordi at det er lettere å håndtere, og de har ikke tid til noe annet. Hvis vi kan ta bort tiden, så kan vi bruke noen av de 18,9 millionene på å skrelle potetene på sykehjemmet. Og så kjenner de eldre smaken av potet. Vi kan kjøpe lokalprodusert mat, kjøtt, frukt og bær som de gamle er vant med å smake. Det var sånn det var når jeg var liten. Og plutselig så spiser Olga maten sin. Og så har vi ikke alle de problemene fordi at hun er undervektig, og vi må passe på det. Ekstra medisiner og sånt nå. Fordi at den maten smaker godt. Det smaker ikke plast. Ja. Det var egentlig det jeg skulle si. Dokumentelle spørsmål. Hva er det dere, hva er veien videre for Østfold nå? Hvordan går det nå? For oss så er det egentlig to veier. For det første, vi får en del henvendelser fra kommuner rundt omkring i Norge, og det stilles en del spørsmål som vi ikke nødvendigvis har svaret på. Og noen av de spørsmålene har jeg nevnt, og Olof har nevnt litt. Og det er, vi ønsker å forske litt mer på dette. Så vi prøver å gå det sporet og skaffe økonomi til det. Samtidig som at vi da kan veilede og sånt, og få en løsning hvor andre kommuner som ønsker å kjøre enten et fullt samordnet varedistribusjonsprosjekt, eller på en måte kjøre den og bygge en database og gå gjennom. Men da, det må vi ha en løsning på, så det jobber vi med. Det Indre Østfold gjør nå, det er igjen å regne på nytt. Vi har fått en ny kommunedirektør igjen. Vi hadde ei som begynte vel i mars, og nei, hun begynte i november og slutta i mars, eller et eller annet sånt, hun sa opp i mars. Ikke for at hun ikke trivdes, men for at hun kom fra Drammen, og, eller den kanten der, og er nå i Drammen. Så vi har nå sittet og ventet på en ny kommunedirektør før vi får tatt en avgjørelse på dette. Men vi ønsker fra prosjektets side å
flere og flere i kommunen som ser effekten av det vi har gjort, ønsker å innføre samordnet varedistribusjon, sette det i produksjon. Informasjon rundt i Norge til andre kommuner, ja. Som får ut fra dere. Ja, og det kommer vi til å spørre om når vi er ute. Og det er det vi ønsker, at det egentlig burde vært et nasjonalt senter i Norge. Interessen er stor. Nå snakket jeg med, jeg holdt et foredrag for Agder 25. september, 26. september. Og så skal jeg snakke med Møre og Romsdal i slutten av oktober. Og så nå er jeg her og snakket med flere andre, så det er på en måte, jeg er egentlig kontroller og driver med budsjett og tertialrapportering. Så jeg måtte svare ut noen spørsmål der i stad. Så det er begrenset. Jeg synes dette er fantastisk spennende, og vi ser effekten. Altså, vår kommune har spart masse penger. Så vi ønsker at det skal komme et nasjonalt senter som kan hjelpe til. Og for så vidt også en norsk bok. Jo. Jo. Jeg tror at dere hadde gjort en god analyse da, som er noen spørsmål, og før dere så skulle flere lokale innkjøp. Og så sa dere litt om at de besparelsene dere ser, kan dere kanskje bruke på økte ressurser og på noen kapasitet og kompetanse uten kjøkkenene, for å kunne skrive ut dette, for eksempel. Så bare liksom konkret, hva slags lokale produkter eller råvarer er det dere har klart å kjøpe inn til nå, og har det liksom foredret en merarbeid eller en omstrukturering av hvordan vi kjøkkenet som skal håndtere produktene vi jobber? Eller har dere klart å konvertere fra varerlinjen til det lokale? Nei, altså, nå burde jeg ha stått her og sagt at hos oss er alt bare kjempebra. Hadde dere gått inn og sjekket, så det er ikke sannheten, vi skal forholde oss til sannheten. Det har ikke skjedd så veldig mye. Vi har en lokal eggprodusent, eller det er vel flere lokale eggprodusenter, som vi har tatt inn. Og så har vi en avtale om, jeg tror det er 6 måltider med lokalprodusert mat på sykehjemmene. Det blir på en måte 6 festmåltider, eller 4, eller husker ikke, i året. Og det er da fra lokalprodusenter hva kjøkkensjefen bestemmer at nå skal vi feire med den typen mat. Og det er vel i hovedsak de vi har på den smaken av indre. Så da kan det være ullgris for eksempel. Vi har en stor potetbonde i Eidsberg. Som nok leverer til kommunen til sånne ting. Vi har jo et par møller som leverer mel og sånn. Så det er en del produkter. Og vi har, det Indre Østfold har gjort, det er at vi har gått inn, når vi går inn i nye avtaler med matleverandører, så sier vi at mellom 10-15% av totalkostnaden har vi lov til å hente fra lokale leverandører. Så om vi kjøper hos en eller annen stor, nå skal ikke jeg nevne noen navn, men hvis vi går inn på en avtale med en stor leverandør, da, så sier vi at vi kjøper normalt sett for gitt antall millioner, 10% av det, det henter vi hos lokale leverandører. Og det har vi varslet på forhånd. Og så er det egentlig litt opp til kjøkkenet hva de henter av varer. Jeg kjenner til litt av det prosjektet. Dere var også med i Sandefjord, da vi pratet svin, matsvin. Har du jobbet med det prosjektet i forhold til matsvin mellom storkjøkken og mellom
på sykehjemmet da, liksom legene og sånn. Nei, det er nettopp fordi at man har gått litt andre veien. Vi ser på hva som er fornuftig å gjøre i stedet for å ha med oss økonomien. Og hvis du ikke får ting til å lønne seg, og jeg sier ikke at det ikke lønner seg, for det gjør det, men vi har ikke regnet på hvor mye det lønner seg. Og da med en gang stopper det, fordi at dette har vi ikke budsjett til. Samordnet varedistribusjon, som sagt, det er nesten 19 millioner. Så det er på en måte greia som gjør at vi fortsatt lever. Og det har stoppet, rett og slett. Det var snakk om det i forrige uke, på et møte jeg var. Og da ble det nevnt at det er økonomi det henger litt på. Så det har stoppet opp. Det er ikke lagt ned, men det har stoppet opp. Ja. Ja. Vi har jo på en måte et samarbeid med flere områder, blant annet også dette med sirkulær økonomi. Vi er veldig langt fremme, kanskje den kommunen som er lengst fremme i resirkulering av IT-utstyr. Og vi sparer enormt med utslipp og sparer enormt med kroner på å gjøre det på den måten. Når noen slutter, hvis PC-en kan brukes, skal den brukes på nytt i organisasjonen. Vi kjøper ikke en ny PC til en ny ansatt, fordi at det kommer en ny ansatt. Og igjen da, du har på en måte klimaeffekten, men hvis ikke du har med deg økonomien, så da blir det veldig mange gode tanker, og veldig mange som sitter og nikker og sier at ja, men dette her høres veldig bra ut, men du får ikke gjennomslag for det, du får ikke noe vedtak på det. Du må ha økonomien. Jeg tenker på det her er for meg som modell, er at dere som er modell. Fordi det kan gå til henne at hvis jeg vet at dere trenger en mulighet, for at det er kanskje tvikker om. Hvis da vil jeg produsere en mulighet til stemmen, fordi jeg vet at det må ha stikk på det. Så da var det også litt en gårdere beredskap. Den beste beredskapen er at man har noen personer her for seg selv. Og det å få en måte til å produsere, kanskje han tar i bruk en organ riktig krevet en liten oppgave, fordi det er ikke noe på seg for greier. Men hvis han får muligheten til å ta noe og avsette til utstyr lokal, så kanskje man vil ikke ta en bit mer god her i veien. Så det viktige jeg tror for å kunne her, at dere vil se hvilke måter vi har, for å ta en del til å avsette på maten. Ja. Jeg skjønte at det var jo ganske i startgruppa av dette prosjektet, men infrastruktur, jeg tenker kjøretøy, lager, langt her dere har kommet her, og er det, har dere leid dere, eller enten lokaler til samordnet? Har dere noe til? Nei, altså vi har ikke satt samordnet varedistribusjonen i produksjon. Det vi har gjort når vi har simulert, er at vi har tatt utgangspunkt i et område hvor det ligger flere transportører. Og så er det ikke sikkert at det blir det området i kommunen. Men vi har tatt utgangspunkt i det. Vi vet at det er kapasitet. Og vi følger også nøye med på utviklingen på salg av nullutslipps lastebiler og sånt noe. Olof var på en samling med Scania og Volvo. Det går veldig, veldig smått, og her kan igjen kommunen være med å drive det fram, ikke sant? Det må være ladeinfrastruktur. Hvis du skal ha en lastebil til å kjøre på strøm, for eksempel, så er den mye mer påvirket av vei og føreforhold og vind og sånt noe, enn en personbil, elbil. Og kommunen må legge til rette for ladeinfrastruktur. Og så er det sånn at hvis du kommer inn, kjører inn en lastebil og kobler den opp, så går det for så vidt greit, kommer inn en til, så synker, og så blir det stående der veldig lenge. Vi er nødt for å ha infrastruktur som håndterer dette, og hvis kommunen stiller krav til at vi skal ha sånn og sånn, samtidig som vi stiller kanskje arealer til disposisjon for ladestasjoner for el-lastebiler,
så kan vi på en måte være med på å påvirke i en positiv retning. For sånn som det er nå, å sitte og si til en lastebilsjåfør at jeg syns du skal kjøpe elbil, men jeg kan ikke love at du får noen omsetning på oss, og jeg aner ikke hvor du skal få lada den lastebilen. Du tar ikke den kostnaden, for det koster mer for en el-lastebil enn det gjør for en dieseldreven lastebil. Så da kjøper du diesel. Det ser vi jo på omsetningsprosenten. Det ligger vel 6% på landsnivå, og jeg vil tippe at de aller, aller fleste selges i og rundt Oslo. Snakk om å ta i og drive hele også transporten, men det blir kommunen skal ta på seg eiendomsvalget for transporten. Altså, man tenker ikke å leie inn den transporten. Ja. Du kunne jo leie inn de aktørene som er i området, så du har ingen om å kjøpe eller ikke, eller er det en forutsetning? Nei, altså, vi har tatt utgangspunkt at vi ønsker nullutslipps lastebiler til kommunal transport. Så er ikke det et must. Beregningene våre går ut fra diesellastebil. Så utslippskuttene vi har beregnet på, det er diesellastebil med nyest mulig teknologi. Vi har gått ut fra at vi leier terminal, og vi leier transport. Altså speditør. Så vi på en måte... Det eneste vi tenker vi skal drive med selv, det er logistikk og ruteoptimaliseringen. For den kan du tjene en del penger på, og så får du ikke da at de tenker som så at ja, men hvis jeg selger inn til, så kan jeg ta med det på samme bilen. Da styrer vi bilen. Han er tallkunstneren av å analysere til idrettskommune. Det blir veldig spennende å høre hva slags tall du har kommet fra. Vær så god. Jo. Hvis noen noensinne leser noen brosjyrer og sånn, og leste hva som skjer her i dag, og lurte på hvem jeg var, så vel, jeg er jo student. Jeg ble hyrt inn fordi at trengte rett og slett pause etter, eller under koronaen da. Så da fikk jeg kallet på, for de trengte en type tallknuser og analytiker. Og hva er jo billigere for en kommune enn en student? Så da ble kommunen tipset meg, og da ble jeg hanket inn. Så, og i dag, siden Tommy nevnte det i sted, så hvis du har kort fra Indre Østfold kommune, eller hvilken som helst kommune, og går på butikken, så kan du handle en sånn en. Alle sammen kjenner en halv liter med cola. Ta gjerne med en til fredagskosen. Og for meg som privatperson, så har jeg kvitteringen her. Den kostet meg 24 kroner. 2 kroner pant. Men hvis du jobber i en kommune, og sier da at det her er et utlegg til kommunen, fordi at jeg skulle på et møte eller et eller annet, og kommunen skal dekke den her. Så koster denne colaen som står på bordet her, koster plutselig 2000 kroner. Det er mye penger. Kunne du lett ha fått kjøpt 100 sånne privat. Men sånne type gjemte avgifter, det ser jo ikke folk flest. Men det ser tallknuser og økonomer. Men... Min oppgave var jo da å bygge en database. Jeg fikk egentlig ganske lite å jobbe med. Jeg fikk beskjed om at UFIX ble gitt Excel og en dinosaur av en PC. Enda mer dinosaur enn det jeg vant med fra før. Og så skulle jeg analysere 2020, for det var fulle år vi hadde å jobbe med. Og så skulle jeg da, eller så skulle vi da analysere hvordan ser det ut i dag, og simulere. Og så vet du hvor mye din kommune kan spare ved å gjøre dette her.
Det koster jo litt. Jeg koster jo penger, og jobber jo ikke gratis. Men altså, vi fant jo så mye snodige saker. Vi gikk vel innom 7 poster, tror jeg. 7 eller 8. Og tror hoveddatabasen endte på rundt 6500 innkjøp. For det var det absolutt siste som ble lagt inn, var 6514. Så det var da innkjøp innenfor de 8 postene i 2020. Og det er jo da et korona, så det er jo litt spesielle tilstander. Men allikevel. Og så er det jo da utforming av grunndata. Hva er det vi har? Og da har vi den nederste her utlegg. Det er en kvittering som en kommunalt ansatt da har lagt ut på bordet, skrevet kontonummer den skal inn på, sendt til kommunen, gått gjennom systemet. Ikke noe problem. Hva som står på den kvitteringen, det er ikke så farlig. Men det er penger. Det er penger kommunen skulle ha brukt på så mye annet. Nye baller i barneskolen. Alt sånt der blir plutselig borte fordi at en ansatt bestemte seg for at jeg skal ha meg en cola. Og så har du direkte kjøp i butikk. Tenk deg, du drar, ja, som person, men kanskje du ikke får en sånn, men du sier at, vet du hva, jeg jobber i Indre Østfold kommune, tar frem kortet, setter på dem, sender regninga til dem. Det pleier som vanligst, alle de kjøpene blir kondensert inn i en samlefaktura, og sendt av gårde på slutten av måneden. Og plutselig så har du at det blir vanskelig å leite gjennom. Og det var første biten min, var å se gjennom samlefakturer. Og jeg tror det var til sammen 173 samlefakturer. Og det er jo da for 12 måneder. Så kan du fordele hvor mange det er på en måned, hvor mye det er per dag. Og så, ja, det er vanskelig å spore hvem som har kjøpt. Aner ikke. I noen tilfeller, så måtte du, Tommy, ja, som så, men ja, det var vanskelig å spore hvem som kjøpte. I noen tilfeller så må du signere av at det er du som har kjøpt, og det kommer da inn på den samme fakturaen, men i de fleste tilfeller så står det ingenting. Da går du som vanligst på den som har godkjent denne i et system. Men altså, det er igjen, da har du dratt direkte til butikken, du har forlatt arbeidsplassen, kanskje dratt, ja, kvarters tid unna, kvarter tilbake igjen, og brukt tid på butikken. Det er sløsing med tid og ressurser for kommunen, som kan brukes på andre ting. Så har du elektronisk faktura enkeltkjøp. Det er jo typ du bestiller en bok på bokhandelen, koster deg 300 kroner, kommer en lastebil, putter den fra Oslo, nedover, masse penger, masse utslipp. Og så får du levert en enkelt bok, og så putter du den tilbake igjen. Det er ikke nødvendigvis at den kjører bare den runden ned til deg opp. Men du kan jo tenke på det selv. Du får en bitte liten pakke som du da må ut og hente. Inn igjen på jobben. Er det verdt det? Eller kan du bestille gjennom rammeavtale? Kanskje det koster, ser ut som det koster litt mer, men hva med den arbeidstida som går glipp av? Så mange tyrer ut. Og så har du da det beste da. Det er jo e-handelsfakturaen. Den er grei. Det er enkel. For der er rammer og systemet på plass, skulle man tro. Her ser dere to forskjellige. Det her er sånn det ble satt opp. Nå er det tatt bort en del her. Men leverandør, det kan jo være hvem som helst. Det kan være grossist. Det kan være læreverks... forlag, det kan være hva som helst, og så kommer det da til mottakeradressen. Men den leverandøren har jo også en adresse. Hvis den plutselig har en adresse, ja, Oslo, tar en time å kjøre gjennom vei. Det er 2 timer frem og tilbake igjen. Og så er det jo da delt opp i nettobeløp og moms, og så er det jo da valuta, og så i noen tilfeller, som for eksempel på e-handelsfakturaen, i noen tilfeller av dem, det er ikke alle, så står det hvilken vekt det har vært på forsendelsen. Det skjer også på ting du har bestilt elektronisk, så kommer det av og til også opp vekta, for det kan være viktig for transportøren å vite.
Men hva var grunndataen? Sånn som jeg nevnte, leverandør. Men vi må også finne ut om når er leveransedatoen her. Hvis du har anlag i butikk, så er det samme dag. Hvis det er på en samlefaktura, kan den av og til være litt vanskelig å se. Leveringstidspunkt, den står ikke alltid. Har du til og med å gjette? Det går jo ikke. Da må du bare anta at den kom enten veldig tidlig eller veldig sent på arbeidsdagen. Eller midt i. Og så har du da nettobeløp, vekt, leveranseadresse, GLN, GLN-nummer. Var ikke enkelt å få tak i. Spørte anskaffelser. Hva er GLN-nummerne på de forskjellige institusjonene her i Indre Østfold? Får jeg tilbake igjen svar etter lunsj? Og jeg manglet det flere nummer. Og da måtte jeg begynne å lete selv. Og jeg var jo da hyrt inn, så jeg har jo ingen peiling på dette her med interne systemet til kommunen. Så da brukte jeg plutselig resten av dagen på å lete fram GLN-nummer. Og til slutt så var det et nummer jeg ikke fant. Det viste seg at den hadde blitt lagt ned i etterkant. Og så er det jo da mottaker og avdeling, da, gatenavn og nummer. Men det er jo da viktig for å bygge selve databasen, altså grunnleggende for å sette opp simuleringer, si du skal ha fra leverandør i Oslo til Indre Østfold, og de leverer bøker. Ok, de leverer de bøker der, og så må det kjøres ut fra simuleringsstedet og ruteoptimeres der. Men hva er det som er viktig for politikere? Penger. Og da er det viktig opplysning for den statistikken som de politikerne skal ha, og ledelsen. Og det er jo da, hvem er det vi kjøper fra? Hvor mye kjøper vi for? Hvor mange fakturer er det? Hvor mange kjøp er det? Og hvilke type kjøp er det? Og da prøvde vi oss fram med noen av rammeavtaleleverandørene. Ringer, sier hallo, vi kommer fra Indre Østfold kommune, vi ønsker noe informasjon. Og da fikk vi tilbake en svar om at det skulle vi få. Jeg tror, tror vi fortsatt venter på noe av den dataen, jeg. Fra 2020. Hvis kan jeg sjekke, så tar det ikke 3 år å finne fram hvor mange ganger du har levert Indre Østfold, men sånn er det. Fordi at når du begynner å poke rundt i hula til bjørnen, så av og til så kommer den bjørnen fram. Men av og til så er det best å holde den gjemt. For i svenske kommuner så var det nedfelt avtalene med leverandørene at de skulle bidra opplysninger og statistikk, så da slipper man å sitte sånn som tallknuseren og jobbe. Og hva var det vi fant? Og det her er alltid det som er veldig spennende. Det er her liksom folk begynner å bare sånn, wow, masse penger. Og da var det stor variasjon på kommuneområdene. Det er jo masse skoler, det er eldrehjem, barnehage. Og da ser man jo at det var veldig stor variasjon mellom de gamle kommunene. Altså vi var jo satt sammen av 5. Det ble 1. 5 forskjellige innkjøpskulturer, 5 forskjellige anskaffelseskulturer. Og da plutselig så er det sånn, nå skal vi alle sammen jobbe under ett tak, og alt sammen kommer under ett, og da ett øye, eller 2. De fleste mennesker har 2 øyer å se med. Og da ble det plutselig veldig store variasjoner på folk og institusjoner. For hvis du allerede, eller hvis du på en måte alltid har gjort et eller annet, så er det veldig vanskelig å omstille seg. Og si at du alltid handler på Rema 1000, så får du beskjed om at du får kun lov til å havne på Kiwi. Da handler du fortsatt på Rema 1000. Og så er spørsmålet hvorfor det. Jo, fordi at mennesker er største vanedyrene i hele verden. Og da så man at det var mange kjøp direkte i butikk. Og det her var jo da de tallene jeg fant. Og jeg hoppet opp og ned og sa at dette her kan det ikke være, men sånn er det. Jeg måtte sjekke gjennom 2-3 ganger, men 1,5 millioner på mat alene, totalt, av 21,5. Så kjøpte da for 20 millioner, og det var greit, men 1,5 av dem er i butikk. Tenk deg hvor mange arbeidstimer det er. Hvor lang tid tar det å være i en butikk, for eksempel? Lang tid.
Da står du og har en meny og kompenser om mat. Så, så det irriterende for de også. Så det ikke ja. Nødvendigvis, men bare en effekt. Ja, men da har man jo, jeg tror jeg skal nevne det du tenker på nå, men da har du en artikkel eller substitusjonsgreie hvor du kan dra ut i en butikk og substituere, si at du skulle hatt torsk på menyen, en kokk har bestemt seg for det, og da bestilt torsk fra leverandør. Leverandør kan ikke leverere torsk den uka som man hadde lyst til å ha torsk. Da kan kjøkkensjefen legge opp til at da drar jeg ned på butikken, handler inn så og så mye torsk, og så bruker jeg det, og så setter jeg det opp i økonomisystemet som et substitueringskjøp. Ja, Tommy? Spørsmål til på det da. Skal du heller oppleves avvik, og når du står der med valget, skal jeg levere mat, eller skal jeg da gå inn i kontoret mitt og begynne å skrive avvik? Jeg er på mange skoler, det ikke jeg som gjør den operasjonen. Men jeg ser jo dilemma, da det bare sånn, vi må få maten ut. Så blir det mer avvik. Så i matlaget jobber jo masse med folk til å melde avvik, og jeg står oppe og ringer inn eller prøvd og ser. Sånn at det fallet, ja, det er ikke mer avvik, dermed så er det ikke det. Det kan absolutt være likevel, selv om det ikke er noe tre, skulle jeg tenke. Altså, nå skal det sies at ingen av de funnene vi gjorde, og en del av dem kan ikke være meldt avvik på heller, for i hvert fall det ene på en av de samlefakturene, det, ja, det var virkelig ikke innenfor substituering. Ja, Tommy? Det er ikke det som du sier, noe du vil være sånn. Vi spoler det hele, det er ikke sånn. Da er det et nytt. Så kan det være at vi er spesielle, at vi har skikket med de største kommunene i Norge, akkurat litt om deg. Det er vært en små kommuner i Trøntene, litt om deg. Det er akkurat vi fram, og jeg har akkurat her i så jeg er ganske sikker på, det er ikke sikkert at det vi sikker på nå, det er ikke helt utenfor fra dem, men den store mengden i den mengden av kjøpet i programavtalen er ganske sikker på har andre årsaker. Jeg har ikke sett det, men også nå begynt å, når vi ikke får kriterier i august, og så tar jeg kontakt med hovedmålskere og leverer i systemet, har du ikke en god da, jeg har, ikke sant? Mm-hmm. Og dette er på vare til vare. Det er flere ting, flere skjær i kronen her også. Så jeg har også sett de der som elsker å gå på den butikken og ha den turen å handle. Det er absolutt. Men det er mye mer her, og jeg kan få det under rommet. Bare litt eksempel fra Greokan videregående skole. Vi får levering for eksempel en dag i uka, når vi passer på alle rommene, fordi at vi er til liten til å få fylle i rommet. Så hvis vi går på tom for salat, hva gjør vi da? Vi prøver å få en bestilling, men vi setter vår mye av, eller så får du bestilling, eller så. Men liksom, da
Ja, men reisen er bare ikke snakket fra min jord. Når vi får leveringer med det vi har. Ja, så er det sånn kontroller som har sittet her på en måte på flere sider av bordet. Det som er poenget her, det Markus sier, det er det vi har avdekket. Og så har vi hørt noe om det der. Det vi løste med, det var at du sa at hvis det er fagvik, så ikke du gjør ikke den eventuelt veldig avgjort. Men når du posterer den, så fakturaen kommer inn i systemet, så du får godkjenne fakturaen, så legger du med en liten tekst mot sykleringskjøp, eller oppklaringskjøp, i hvilket fall du har barnebolig, for eksempel, eller bolig for psykisk utviklingshemma, og vi skal lære kjøpet. Og så fikk vi opplæringskjøp til en eske med kaffe, og en bolig for psykisk utviklingshemma. Så sier jeg spørsmål, men dyrte vi en bolig for kaffe? Og hva er de tre eskene har til nå? Det er 25 poser hver eske, og nå er det ansatte som hadde kjøpt en kaffe. Men det er ikke det. Det er en kjøp. Det er det som er poenget. Så det Markus snakker om her, vi har stilt ut den bilden av folk. Ja. Skal vi se her. Ja, og så er det da 3,7 millioner på andre varer. Jeg tror den verste av den verste, i hvert fall i tanke på mengder, man skulle trodd det var mat. Men med tanke på at en del av det er samlefaktura og sånn, så var verstemannen med over 200 forskjellige leverandører, bare undervisningsmateriell. Det var 200 leverandører. Du kan begynne å tenke hvor mange er det du kjenner til. Kjente Ark, Nordli, okay, kanskje Staples eller Lyreco som det heter nå, det er tre. Og så skal det plutselig ha masse flere. Og da er det flere enn bestillere, altså dem som da har fått lov av kommunen til å kjøpe på rammetallet, og ledere som kjøper for kommunen. Det er hver en som har et kort, kan i prinsipp kjøpe. Og så kjøper vi varer i butikk som vi ikke da kjøper på rammetallet. Og da, etter at vi hadde bygget opp den databasen, så kjørte vi et lite eksperiment for... Det kan være litt kjedelig å sitte bak dinosaurien fra 8 til 3 hver dag med en liten lunsjpause. Så da gikk jeg inn, og så jeg etter de, tror det var 10 ting som var mest kjøpt for, på en gitt butikk. Og da gikk vi gjennom, så det, og så satte vi opp det som en handelliste, og så dro vi ut til den butikken. Og da registrerte vi tidsbruken, og da var det helt fra vi bestemte oss fra nå, skal vi gå på butikken, tok på oss jakke, tok på oss sko, ut i bilen, satt oss i bilen, kjørte, tok ikke da med kjøretid her. Andre runden brukte vi 20 minutter. Vi tok jo så klart ikke og kjøpte nødvendigvis alle de varene som var på handlelista, men vi på en måte, vi tok dem ut av, og så satt vi dem så klart tilbake igjen etterpå, men vi tok dem ut, lagde dem i handlekurven eller i vogna, og så satt vi dem tilbake igjen. Og da tok det rundt 20 minutter, 10 ting. Og så dro vi tilbake inn hjem. Da var det var vi ferdig, var ikke regnet igjen kjørelengde. Og så la vi bort varene, igjen simulert varer. Og det tok nesten 10 minutter. Og da tar en gjennomsnittlig handletur med den gjennomsnittlige handlelista tar omtrent 35 minutter. Og så kan du begynne å tenke deg, vi hadde 1403 kjøp på en enkel butikk. Og så ganger det med 35 minutter. Da begynner vi å snakke noen årsverk. Og da registrerer man jo, eller vi registrerte jo ikke da tiden vi brukte til og fra. Men det som er så fint med teknologien nå til dags, er at du kan gå inn på Google Maps. Så kan du plotte inn at jeg kjører derfra til dit, hvor lang tid tar det? Da kunne vi regne ut av hvor lang tid tok dette her sånn omtrentlig. Men så er det nytten da. Altså, hva er poenget med alt dette her? For det er mange som kanskje kan stille seg spørsmål om hvorfor gidder vi? Og da databasen ga jo da simuleringen til samordnet varedistribusjon. Hva kan vi tjene på dette her? Hvor mye tid er det vi tjener på dette her? Og så er det jo da statistikk. Det er jo viktig det. Hvor mye kjøper vi på A, B og C?
Og så er det jo da utslipp, det er jo CO2-ekvivalenter og all mulig forskjellig støy og klimagass. Og så får du en innsikt i innkjøpskultur. Og du finner jo da veldig fort ut at her er det et eller annet som har gått gærent. Og hvordan kan vi forbedre oss til neste år? Hvilke tiltak kan vi sette i gang? Og da er jo en av de tingene er jo med en gang, hvordan kan vi opplære innkjøperne? For hvis innkjøperne ikke lærer eller får opplæring på dette her, så hvordan skal de vite hvordan du bruker et e-handelssystem? Hvordan, altså, hvis du får beskjed om at du skal bestille røde kontorpermer, hvor er du begynner å leite? Hvilke kontorpermer har du lov til å kjøpe fra hvor? Det er helt klink umulig. Og så er det jo da grunnlag til tiltak på anskaffelser. Anskaffelser ser jo da hva er det vi har gjort. Hva slags avvik er det vi har funnet? Og da begynner jo dem å ta kontakt med ledere og dem som jobber der og alt det der. Og begynner å bare sånn, hvorfor godkjenner dere dette her? Og hva er dette her til? Og så er det jo da situasjonsbildet for ledelsen og kontrollerne. Det er litt rart at igjen, da var jeg 21. En på 21 skal gå igjen og så fortelle folk som er mye eldre og har mye høyere utdanning enn meg, skal da fortelle dem hva som er greia. Og det var egentlig det for meg.